Slagverk en stor instrumentgruppe, og grundteknikken lærer vi på skartrommet. Det viktig fra starten å ha gode holdninger. Stå ordentlig, ha skarptrommen på riktig plass. Riktig plass for generelt alle instrumenter beltehøyde. Når vi spiller skartrommet, moderne skartrommet, så spiller vi likegrep. Det finns militærgrep, og da har man skjevtrommet, men moderne slagverkere spiller likegrep. Likegrep ligger i ordet at begge hender like. Noen tips som dirigent, når man hører at det låter ujevnt på slagverk, så må man sjekke om hendene like. Har de forskjellig høyde, de på forskjellige steder på instrumentet, så vil det låte ulikt. En god hjelp, det nøkkel. Det lett å forstå. De fleste holder nøkkel likt. Med lukket hånd og rett tommel. For å få nøkkelen inn i nøkkelhullet, så må hånden være rett. Bytter man ut nøkkelen med stikket, så ser det sånn ut. Når blåserne varmer opp, så går det an å aktivisere slagverkerne med stick-ups. Stick-ups en enkel ting og lager ingen lyd. Da holder man nøkkelgrepet og tuppen av trommestikken. Tuppen i nøkkelgrepet, og man slipper forsiktig stikken rett ned. Så passer man på at fingrene nær hele tiden. Står man med avslappede armer og slipper stikkene, så vil de gjemme seg under armen. Stikken en forlengelse av armen, og drar man de ut sånn, så vil stikkene være i naturlig V. Går man frem til trommen, så ser det slik ut. Posisjon veldig viktig på skartrommet. Om man har stikkene på forskjellige steder, så klinger det totalt forskjellig. Ytterst så det lysklang, nærmere midten det mørkklang. Helt i midten så det dødklang. Så vi har fra pianissimo til forte og fortissimo. Og så har det selvfølgelig med høyde av stikker å gjøre. Det å være en bra slagverker, det også å ha gode holdninger på alle plan. En ting i forhold til å behandle instrumentene bra. Skartrommen skal sitte fast. Og man skal kunne vente uten å lage ekstra lyd. Har man pauser, slår man av sidene. Man har et bord til å legge stikkene. Og for å ikke bli fristet til å spille mer, så går man et steg bak. Da man garantert å ikke få kjeft av dirigenten. Da har vi kommet til stortrommen, og i aspirantkorps det kjempefint at den liten, sånn at musikantene syns. Og nå lages det lette, fine stortrommer, som små, men har likevel dyp punch i klangen sin. Det å spille stortrommet jo egentlig ganske lett, men det mange som spiller med veldig, veldig stor arm. Men for å få det mer presist, så det mye lettere med snert i håndleddet. Det vil se her at det blir sterkt, men det ikke sikkert man klarer å holde tempo oppe. Mens her, med håndledd, kan man spille veldig raskt og veldig sterkt. Da har vi kommet til A2-symboler. Det står rett og slett A2 i partituret. Og det betyr rett og slett to håndsymboler, ikke to passativ. Grepet på håndsymbal at man drar så hardt man kan, og så lar man symbalen hvile på pekefingeren. Det gjør man på begge sider. Disse symbalene kan man fint ha i aspirantkorps, for de så lette. Når man spiller klassisk A2-symbal, så varmer man opp på siden. Og så
spiller man mot hverandre. Og så demper man. Når vi treffer, så treffer vi ikke rett på, for da blir det vakuum. Så vi treffer rett og slett litt skjevt. Som dere hørte, så var det ganske høy frekvens. Nå skal jeg spille nedover isteden. Jeg varmer de opp, spiller mot hverandre. Og demper. Og da hørte dere at det var mørkere klang. Så da kan dere bestemme i forhold til hva slags klang dere vil ha i stykket, hva dere vil ha. Man kan også blande det. Hvis barna er så små at de ikke klarer å holde sånn, så kan man holde cymbalene som skistaver. Og sånn holder man ofte ute i gaten når man går. Men alle små musikanter klarer ikke å bære dette en hel dag på 17. mai. Så da finnes det også små cymbaler. Eller egentlig så er dette en splash med håndtak. Og det kan man bruke 8 tommer og 10 tommer. Da har vi endelig kommet til trommesettet. Det her de fleste trommeslagere som starter i korps drømmer om å sitte. Men så er det jo sånn at man må lære seg det tekniske på forhånd. Men du som dirigent kan hjelpe dem å få god kondisjon til å spille trommer. Men først skal vi snakke om posisjon. Det er viktig at trommesettet står på teppet, sånn at ben, stortrommet og stolen vi sitter på, er på samme plass. Eller så sklir det rett og slett bokstavelig talt ut. Det er viktig at musikanten har ansiktet mot dirigenten. Så ofte så ser man trommesett med stortrommen mot dirigenten, og da finnes det ikke kontakt. Mye bedre at her hvor kroppen åpner seg, mot notene og dirigenten i øyet sin, så er det mulig for deg som dirigent å regulere tempo. Jeg personlig lærer bort trommesett gjennom setninger. Og hvis det er sånn at det er flere som venter på å spille trommesett, så kan alle øve seg. For eksempel, høyre hånd på magen, venstre hånd på brystet. Jeg er 8 år. Jeg er 8 år. Så overfører vi det til ben. Jeg, 8. Jeg, 8. Jeg, 8. Jeg er 8. Da kan alle være med fra starten og spille trommesett. Det er mye bedre å forenkle en trommerytme enn å dele den opp i stortrommet, skarptrommet og cymbal. Ofte så blir det ikke så tight, og de får ikke kondisjon til å holde ut en hel låt. For det å holde korpset oppe, det er veldig tungt. Og hvis man venter mye og skal kjøre én gjennomkjøring, så klarer veldig få å spille i 2 minutter. Eller kanskje 5. En annen kjent rytme er hei på deg. Hei på deg. Til føttene. Hei på deg. Hei på deg. Hei på deg. Hei på deg. Alle stopper. Og nå stoppet jeg i fjerde takt, på eneren i fjerde takt. Og det er veldig fint for slagverkerne å kjenne periodefølelse. Og da er det 3 takt til groove. 1 takt stopp. 3 takt til groove, 1 takt solo. Nå legger vi på hi-hat. 2. 3. Og stopp. 2.
tre og fire og en. To. Og tre. Så. Det kjempeviktig for slagverkerne å få spille trommesett så mye som mulig. Da har vi kommet til suspended cymbals. I partituret så står det sus sym, som betyr også på norsk svevesymbaler. De kan stå sånn at man rekker opp, helt enkelt. Skruene må sitte fast, men ikke for hardt, for da får det ikke vibrert. Og så ser dere at jeg har to forskjellige cymbaler her, med to forskjellige frekvens. Det gjør at man får flere overtoner når man skal spille en virvel. Man må bruke myke nok klubber. Jeg har tatt med litt forskjellig. Disse er ganske harde. Da hører man slagene ganske bra. Men får et ganske fint avslag. Men jeg velger altså å ha litt mykere køller. Jeg spiller ytterst. Nå varmer jeg opp, sånn som dere så at jeg varmet opp A2-symbolene. Så spiller jeg ytterst, sånn at man får dyttet bølgen av gårde. Nå har jeg det både det mørke og det lyse sammen. Og da hører du at man får alle overtonespektrene, som kjempefint. Når det gjelder avslag, så når man har en bindebue, så forstår man selvfølgelig at det skal klinge. Iblant så står det pause, og det pause. Iblant står det sjokk. Det direkte demping. Som et lite sjokk. Og så det forskjellige steder å slå. Dette på bjelle. Så hører dere at man har helt forskjellige overtoner hele veien. Disse køllene her tyngre, så da kan dere høre at får en mye bredere klang. Og sånn kan du som dirigent nerde i timesvis for å få akkurat den klangen du ønsker deg. Her har vi klokkespill og xylofon, som en liten del av det melodiske utvalget vi har i slagverksfamilien. Men dette jo det som mest vanlig i et aspirantkorps og juniorkorps. Dessverre det litt forsømt. Som med trommesett, så bør alle spille melodisk. Så det ideelle at man roterer på alle instrumentene. Det som mer melodisk at ofte så ligger de etter på notelesing, men man kan like fint lære bort i starten på gehør eller visuelt. Og som dere ser, så jukser vi litt her med noen lapper. For vi har 25 aspiranter som spiller melodisk. Når det kommer til teknikken og grepet, så det motsatt av skarptrommet. For på skarptrommet så ligger grepet foran, men på melodisk så ligger grepet bakerst. Og det har med at disse instrumentene spretter ikke. På en tromme så spretter stikken, men her så må man gjøre det selv. Og det gjør man med håndledd. Og da holder man her, og det skjer ingenting i fingrene. Mange barn spiller. Og noen treffer, og andre treffer ikke. Men treffsikkerheten og klangkontrollen bedre med håndledd. Når vi spiller på melodisk, så gjelder det å være i bred pil. Mye bredere enn 90. Fordi posisjonen forandrer seg når vi roterer med hoftene. For man skal slippe å løpe oppover sånn, bare fordi man har forskjellige register. Man kan faktisk stå og rotere seg på hele instrumentet. Og så gjelder det, hvis man lytter, nå skal jeg spille i midten av staven, hvor man har resonanserør
Og så skal jeg spille på tråden. Stor forskjell. Så når du syns som dirigent at det låter ujevnt, så kan det være at man slår på forskjellige steder. Melodisk er som et piano. Da har de svarte og de hvite tangentene. Så man kan visuelt finne ut hvor C ligger. Jeg pleier å si to øyne ser ned på C. Og så går man baklengs. C, B, A. A, B, C. Eller H på norsk da. Det er ikke så vanskelig å arrangere ekstra stemmer til slagverkerne. Det gjelder tidlig å få musikantene til å synes at melodisk er like gøy å spille som trommesett. Så selv om de ligger etter notemessig, så kan man lage stemmer som er gøy å spille. Ofte kan man bruke skalaer. Som passer kjempefint til flere stykker. Eller på xylofon, så kan man bruke xylofon som et effektinstrument. Eller som en piccolofløyte. Og da plutselig så er man kremen på kaken. Og det er gøy. Som dere skjønner, er det viktig at slagverkerne rullerer på alle instrument. Sånn får de holde oppe sitt nivå og kondisjon på alle instrumentene. Noen korps har pauker, men ofte så finner man trommesett, tromme, skartromme, melodisk og perkusjon. Og som dere ser, i perkusjonsavdelingen er det mange, mange muligheter. Det er plass til fler, eller også plass til at en kan gjøre mye i løpet av en sang.